Det har vært en fantastisk flott dag I Harstad nå. Og ikke minst har det vært veldig kjekt når vi kunne gå opp til Aibel og få tildele deg en kontrakt på modifikasjonene på Norne for Verdande-prosjektet. Kontraktsverdien til Aibel ca. 150 millioner. Så ca. 2/3 vil være her oppe til Harstad direkte på VOE-max. Aibel skal gjøre alle modifikasjonene som nødvendige ombord på Norne for å kunne ta imot brønnstrømmen fra Verdande-feltet. Da. For Aibel I Harstad betyr dette veldig mye. Dette betyr langsiktighet. Kontrakten isolert seg gir gode arbeidsplasser, men sammen med alle andre prosjektene vi har, så gir dette en veldig trygghet og stabilitet når vi vokser I Harstad. Ved inngangen av året så var vi 28 ansatte. Målet de neste årene å vokse kontoret opp til 75-80 en plass. Og så ønsker vi også å vokse på operatørene våre I havet. Der vi skal ha minst 50% lokale ansatte som jobber offshore. Ja, her veldig gode muligheter for å få jobb. Både for de som har rett utdanning og for de som har erfaring. Kontrakten gir også arbeid til flere leverandører. Aibel vil bruke underleverandørene her I nord. Spesielt på prefabrikasjon og vedlikehold av en del utstyr som vi skal bruke på Verdande. Havbunnsfeltet Verdande skal knyttes opp til Norne-skipet. Det forlenger driften med flere år og bidrar til å sikre de totalt 900 årsverkene knyttet til drift av feltet. Verdande betyr masse for Norne. Det betyr at vi har friske ressurser som kommer inn og fyller ledig kapasitet. Og det det vi jobber for hver dag. Det vår strategi på Norsokkel egentlig. Vi utnytter infrastruktur som vi har investert I.